Vil du at jeg skulle hjelpe deg? Hei, du! Kom tilbake! Bare vent, jeg skal nok ta deg! Kom hit, Bartepus! Wow! Hvordan har du fått opp klesvasken allerede, Sanne? Jeg trodde det var deg! Jeg er ikke noen genser, selv om jeg er utrolig myk. Hjelp! Bartepus! En liten hjelper! Hei! Ikke løp din vei, lille hjelper. Jeg vil hilse på deg. Ifølge den gamle legenden om regnbuebyens katter, holder de små hjelperne hele regnbueriket i gang. Kult! Takk, lille hjelper. Jeg kunne trengt tre til sånn som deg. Dere er jo helt topp! Sanne, kan jeg beholde dem? Kan jeg? Med enda mer kan jeg? Beholde dem? Jeg vet de er veldig hjelpsomme og søte, men... Vær så snill! Glad i deg! Ja vel, hvis du tror du kan ta vare på dem. Ja da, så klart! Jeg elsker dem! Yippie! Kom her, små hjelpere! Vær så god! Kom igjen! Velkommen til vårt vakre hjem. Bare føl dere som hjemme. Hæ? Nei, hva er det du gjør? De er så omtenksomt. Oi, de er noen travle små skapninger. Hvem er en flink liten hjelper? Hvem da? Du er. Og du? Og du? Og du? Jeg trodde det var din tur til å ta oppvasken, B. Ja, de er jo gjester, og de vil hjelpe til. Jeg kan jo ikke si nei. Ups, bomma! Ok, vær så god, en gang til. Sanne, jeg har fått prinsessepanikk. Det gjelder friketassen. Han er borte. Nei! Det er helt grusomt. Jeg har sendt ut grismåne for å lete etter han. Men jeg trenger noe som faktisk vet hva de driver med. Ikke vær redd. Jeg skal finne friketassen. Jeg mener frike. Ja! Heia, Sanne! Du vil at jeg også skal være med, ikke sant? Det går bra, B. Jeg vet om noen steder der friker liker å gå. Bli hjemme du og ta vare på de små hjelperne. Flott! Ja, helt greit. Du får hilse den lille sykkelfabrikken fra meg når du finner han. Skal bli. Kos deg. Skal bli. Jeg er litt av en heldig pus. Jeg skulle ønske alle i regnbuer ikke hadde sine egne små hjelpere, de også. Nei, så synd. Ta sleng over en til av de der. Flott, takk. Ønsket mitt gikk i oppfyllelse. Alle sammen har fått sine egne små hjelpere nå. Dere hjelper går i gang. Dere hjelper dagen lang. Husarbeidet det går så bra. Jeg er glad for det. Dere hjelper, kom igjen nå. Dere hjelper, bare stå på. Dette fikser dere flott. Litt av en fart, det er jo helt rått. Men nå, dere hjelper meg, søte små. Dere hjelper, jeg ser på. Se så ryddig det har blitt. Ingenting som flyter fritt. Dere hjelper, det er bra. Dere hjelper meg, men slapp av litt da. Nå har jeg fått et ryddig hus. Ta frislapp.
av som bartepus. Dere hjelper, vil stå på. Dere hjelper, hva gjør vi nå? Er det mer enn å gjøre? Nei, men om jeg vet. Tja, støv i taket trenger oppmerksomhet. Dere hjelper og viser iver. Dere hjelper, men overdriver. Jobben er gjort, nå vil jeg ha fred. Så hva gjør jeg nå? Klart. Hvis jeg bare kan holde dere i gang utendørs til Sanne kommer tilbake, så vet hun hva vi skal gjøre. Kom igjen, små hjelpere! Kom igjen, mine små hjelpere! Hvis jeg var en søt liten loddenhund, vet jeg hvor jeg hadde dratt. Parken! Jeg ser Frike! Å, de små hjelperne hjelper ham å gå på tur. Hei, Friketassen! Jeg mener Frike. Åh, de nye vennene dine passer veldig godt på deg. Gode nyheter, Griselda! Jeg fant Frike med noen små hjelpere. De bare gikk seg en tur. Små hjelpere tok Frike ut på tur? Da så, ta med alle hjem! Jeg trenger små hjelpere til å mate Friketassen, bade han, børste han, rense tenner, lese på natthistorien. Vi kommer snart! Takk, Kumelo. Vi ses senere. Nå skal vi få oss en fin tur hjem. Ok, jeg elsker hagearbeid. Hæ? Jo, altså, hæ? Hva er det dere lager for noe? En hengekøye til meg! Dette kan jeg vende meg til. Tørkesnor med fiskepuffkjeks. Dere er bare så hjelpsomme! Stopp, stopp, stopp! Det er fullt! Det blir bare alt for mange fiskepuffkjeks! Oi, var det jeg som sa det? Hva er det som skjer? Hva for noe? Noen flere ting å hjelpe til med? Dere har allerede gjort alt mulig inne og ute. Opp og ned og overalt. Jeg har ikke noe mer jobb til dere. Ingenting! Nei, ikke lag sånt rot. Nå plukker dere opp. Vent, dere lager jobb til dere selv? Vi gjør det, ja. Ok, takk, men dere har allerede klippet plenen. Nei. Dere trenger ikke å feie opp igjen. Dere har allerede klippet buskene. Huset trenger ikke å skittnes til å vaskes og skittnes til å vaskes. Stopp! Bartepus, hva er det de små hjelperne driver med? Hjelp! Sanne! Først gikk det helt bra. Hjelperne vasket huset fra gulv til tak og sorterte med stikk og flyttet alle møblene for å vaske gulvet, men så slapp de opp for ting å gjøre inne, så jeg tok dem ut som de hadde noe å gjøre. De klippet gresset, tømte søpla, hang opp en hengekøye og klippet hekken. Nevnte jeg at de hang opp en hengekøye? Men så slapp de opp for ting å gjøre, så de begynte å rote til selv for å ha noe å gjøre. De gir seg ikke! Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre! Hvis det er noe, så har jeg hengekøya. Hva var det? Tusen takk. Tusen takk. De små hjelperne hjelper alt for mye. Sanne, jeg får inn nødsamtale fra alle kanter. Ingen av de viktige jobbene rundt i regnbueriket blir gjort noe med. Busser må bli rengjort. Innhøstingen hoper seg opp i Bondelykkedalen. Og regnbuebybroen skulle vært ferdigbygget nå. Hva i den blå himmelens navn er det som foregår? Jeg har en idé. Vi får prøve å fikse det. Bartepus, vi må gjøre noe med disse hjelperne. Ja, men de er jo helt topp. Og de var jo til kjempegod hjelp i huset, eller altså i hvert fall en liten stund. Jeg vet det, men nå må vi finne ut hva vi gjør med dem. Og vi trenger litt ønskehjelp til det. Kumelo, her borte! Hei, Kumelo!
tre. Borti vekk, Kimmero! Bartepus. Da, disse små hjelperne dukket opp for å hjelpe meg. Men da jeg slapp opp for jobb til dem, begynte de å hjelpe. For mye hjelp, egentlig. De overhjelper i alle hus, de. Når de små hjelperne slipper opp for jobb, lager de masse rot bare for å ha noe å rydde. Som ikke er så mye hjelp. Ikke hittil i hvert fall, det er mer en plage. Og nå blir ikke de store jobbene utført i regnbueriket. Så vi må få samlet dem opp og få dem tilbake dit de kommer fra. Sol og måne. En ting av gangen. Hva kan ønsketreet gjøre? Jo, det første vi må sørge for er at de små hjelperne slutter å overhjelpe. Kanskje jeg kan distrahere dem, så de blir opptatt av noe annet? God idé, Sanne. Så kan jeg ta dem med dit de kommer fra, så de kan hjelpe med sånt de gjorde før. Og det er å gjøre alt det kongeriket trenger. Ønsketre har hørt deg, Sanne. Det er på tide å få dine tre ønsker. Jeg er klar. Ønsketre, ønsketre, gi meg en ønske. Jeg får en ønske. Vi får se hva Ønskepedia sier om dem. Gnistre er navnet på ditt første ønske. Det er et fyrverkeriønske som er så lyst og fargerikt at du bare må se på det. Fyrverkeri? Helt fantastisk! Helt ufantastisk! Alt det pang-puff-styret får meg til å hoppe ut av pelsen! Men det er et perfekt ønske for å distrahere de små hjelperne, så de ikke overhjelper. Jeg får vel plugge inn ørene, jeg da. Det andre ønsket er... Ah, ja, Blokso. Det er en boks som er liten nok til å ha matpakke. Og den kan utvides til rommet 100 matpakker. Pluss dessert. Så flott! Vi har mange små hjelpere å samle opp. De tredje ønsket er Tusse. Den spiller fortryllende musikk som alle blir tiltrukket av. Jeg vet ikke helt hva jeg skal med det ønsket. Men kanskje de små hjelperne vil like Tusses musikk også? Tusen takk, Vi. Jeg takker Ønsketre for ønskene jeg får med. Ha det, Vi. Du er helt topp, Vi. Vi må få de små vennene våre tilbake på jobb. Sanne, kom til slottet min fort. De små hjelperne er ute av kontroll. Vi er på vei, Griselda. Kom igjen, Kimmero. Slutter ikke å gå tur med Frike. Og nå gjør de det samme med grismonene mine. Å nei! Først var det flott. De små hjelperne hjalp til med alt på slottet mitt. Supert!
mot Masane! Jo, fordi de er ikke kjæledyr. De må tilbake til det de drev med før. Høres bra ut for meg. Det haster ikke akkurat. Bare tulla, skynd deg! Ok, Bartbus, på tide med det første ønsket. For nå skal de distraheres. Sånn at alle de små hjelperne i kongeriket sier O og A. Det var bedre. Helt fantastisk! Ja, det er det! Og ikke bare det! Nå blir alle de små hjelperne rundt regnbueriket distrahert! Bare fortsett distre! Mens Bartebuss og jeg samler de små hjelperne med det andre ønsket! Er du klar, Blokso? Ok, Blokso. Er du klar til å bære en hel haug med små hjelpere for oss? Hallo, små hjelpere! Her borte! Se, det er et perfekt sted for dere å se på fyrverkeriet! Med alle vennene deres, og... Oi, oi! Kan den trenge å bli vasket? Skal du ta alle de små hjelperne? Jeg kan vel få holde én, hva? Dessverre, Griselda. Vel, jeg har i det minste Grismoene. God hjelp. Nå, ja. Det funker, Sanne! De elsker Blokso! Perfekt! Min boks! Ok, din boks. Nå samler vi opp de andre rundt i hele kongeriket. Bare stig på, små hjelpere! Beste plass i byen! Ikke helt. Men jeg vet ikke hvor mange av dem Blokso har plass til. Stakkars Blokso! Nei! Gnistres fyrverkeri er brukt opp! Takk, venn. Sanne! De små hjelperne! De begynner å overhjelpe igjen! Jeg har jo ett ønske til, Tusse. Men hva gjør jeg med det? Vi må hjelpe de små hjelperne tilbake dit de kommer fra. Jeg fikk en idé! Med Tusses musikk flokker de seg rundt meg. Så tar jeg dem med rundt hele kongeriket tilbake til de store jobbene de kom fra. God idé! Takk for vel utført arbeid, Blokso. Ta deg en hvil i sekken. Og nå er det Tusse sin tur. Zipzap, hei, jeg velger deg! Båtnoppene! Ønske bli oppfylt! Da tar vi følge deg, leken! Jeg ser ingen små hjelpere som følger etter oss. Gjør du, Bartebuss? Bartebuss? Tusse? Ok, det var sprøtt. Hvis vi ikke vet hvilken sang vi skal spille for de små hjelperne, får vi vel fortsette til vi finner en som virker. Ish, vi prøver igjen, Tusse. Musikken virker! Så, ja, der har vi. Ok, alle sammen, kom igjen!
fjernt. Det lover jeg. Som normalt igjen. Det var godt å høre. Jeg ante ikke at de små hjelperne gjorde så mye for oss. De er så hjelpsomme. Da må vi vel ta farvel. Jeg må nesten gråte en skvett. Ikke vær lei deg. Vi kan ikke ha dem som kjæledyr, men de er aldri langt unna når vi trenger hjelp. Jeg kommer til å savne de søte små hjelpelydene de lagde. Jimmy, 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 eller hva det var de sa? Akkurat sånn. Klengesvisj! Ikke vær blyg. Kom frem nå. Og se på deg, så varm og lysende. Jeg elsker å kose menneskene. Og de elsker å bli kost med, særlig av deg, Sanne. Ømmet gjør ønskene både glad og sterke. Det er bra for dem. Du kan så mye om ønskene, Zi. Jeg liker så godt å studere dem. Jeg lærer noe nytt av dem hver eneste dag. Alle vet at ønskene er kule. Men disse sakene er utrolige! Helt utrolige! Som den her! Og den her! Og den her! Og den her er superkul! Og jeg vet hva den her er til. Ninja Katt kjør! Ha, ja, ha! Ninja Katt mat! Miau! Wow! Pass deg! Den svisjestaven har mange funksjoner. Jeg prøver fortsatt å lære å mestre den selv. Lærer fortsatt. Skjønner. Miau. I svisjestaven finnes det mektige klenge-svisj-energi som får ønskene til å klenge seg på den sånn her. Valla, vussa, vim! Wow. Jeg gjør sånn når jeg trenger å flytte mange ønsker på en gang. Valla, vussa, vim! Kult! Får jeg prøve? Hæ? Ja, ok. Får jeg? Vær så snill. Dessverre, Bartepus. Svisjestaven er alt for viktig til å brukes som leketøy. Åh. Oh. Ok. Vent. Men det er en ting du kan hjelpe meg med. Et ønske som heter Hjemsi gjemmer seg på kontoret mitt. Kan du finne det for meg og ta det med hit? Det skal bli... Ønskefinneren Bartepus er på saken! Hjemsi! Jeg vet at du er her et sted. Kom frem, din usle lille gjemselfyr! Å, der var du jo, Hjemsi! Aha! Hæ? Hva? Hva? Å, hvor er den? Hvor er den? Jeg vet hvordan jeg skal klare å finne deg! Ha-ha! Den kuleste ønskefangeren som finnes! Hva var det Zi sa for å få den i gang, egentlig? Volivunga-va? Volivinga-vo? Vigil-vumbel-vi? Valla-vusa-vim? Hva? Hæ? Jeg lar nok den der svisjestavsaken være i fred fra nå. For alltid. Hæ? Hei! Jeg ser med mitt lille kattøye. Hjemsi! Bartepus, hvordan går det? Jeg hørte noen ninja-lyder, så et sapp, så et krasj, og så et skrik. Hei, Sanne. Jeg bare så gjennom noen av Zis notater, og så fant jeg Hjemsi. Han er rett der borte ved bordet. Er det en notatblokk? Ja!
Jeg skriver notater. Ønskenotater. Litt av hvert om de spennende tingene Zi fortalte oss om ønskene i dag. Og jeg vil gjerne lese dem hjemme. Og vi burde vel egentlig komme oss hjem snart, ikke sant? Altså, med en gang. Test ut denne nye hengekøya. Kul sak, Zi. Jeg må dra. Kan ikke Ingrid ta her hele dagen? Kom igjen, Sanne. Ha det, Zi. Hei! Jeg tror han er klar for å dra hjem. Ha det, Zi. Ha det, Sanne. Se senere. Svisjestaven min. På gulvet. Pussy. Ta-da! Hjemsi. Der var du jo. La-la-la! La oss dra tilbake til de andre ønskene. Er det noe i veien, Bø? Jeg har aldri sett deg så hyperivrig etter å dra hjem. Ivrig? Hva? Vent, nei, jeg ville bare lese notatene mine fra besøket vårt hos Zi. Du kan vel ta en pause? Vi kan leke en lek nede. Greit, kommer snart. Å nei. Dette er ikke... Å nei. Slipp tak i meg, da vel! Ja! Mjau! Hva er alt det du drar med deg ned, Bø? Hæ? Du vil jo leke en lek! Altså, dette er lekestolen og lekeputa til å, leke med! Perfekt! Puta di kan være en av... Lavaøyene! Hele gulvet er lava. Vi må ikke røre det. Og disse øyene er det eneste trygge å gå på. Min øy passer fint her, den. Å nei da! Du synker ned i lavaen! Fort, Bø, fort! Herlig! Takk! Koselig! Nytt av deg! Vartepus! Putene er jo til leken! Nei, stopp! Du kommer til å klistre deg fast! Alt klistrer seg fast i meg! Åh, stakkars lille venn! Det går bra. Rolig nå. Jeg skal bli helt i ro. Ikke noe problem. Rolig som bare det. Mindre rolig nå. Jeg klikker snart! Vi får vel få deg utendørs før alt her i huset klistrer seg til deg. Bare gå pent og rolig. Og ikke kom nær noe. Ja, du mener gå som en ninja-katt. Det er jeg ekspert på! Ja, kan du ikke gå på tur uten støvler, eller hva? Ok, nå tror jeg at jeg sitter fast. Unnskyld. Jeg glemte hvor klistrete du er. Se på meg! Før var jeg en katt, men nå er jeg en katteball! En diger katteball av alt mulig! Vi løser det her. Følg etter meg. Gå pent og rolig. Jeg klarer ikke rolig! Det eneste jeg klarer er å rulle ball for full rulle. Og nå snurrer jeg! Kanskje jeg kan rulle deg og... Nei, du kan ikke røre meg uten å sitte fast! Ikke røre. For en vrien situasjon. Kanskje Zi kan hjelpe til? Kumelo, kom hit da! Hei, Kumelo! Vi må få bartepust i ønsketreet fort for å møte Zi. Kan du rulle deg opp på Kumelo, Bø? Jeg må nulle det og rulle. Hvordan skal vi få deg til ønsketreet da? Sanne! Ikke vær redd, Bø. Jeg finner på noe. Jeg må bare... Bartepus! Stopp! Jeg kan ikke! Bartepus blir større for hvert sekund. Jeg klarer aldri å
få han til ønsketreet nå. Jeg trenger litt ønskehjelp. Kom igjen, Kumelo! Svisjestaden min har mistet all klengesvisjenergi, og jeg finner ikke hjem sin noen steder. Jeg trenger hjelp. Hvor er ønskefinneren Bartepus? Han er ikke her. Han er i trøbbel. Hva har skjedd? Han har blitt en stor ball av ting nå, og han blir fortsatt større. Alt han kommer nær klistrer seg fast til han. Milde måne. Vi setter oss ned og tenker oss om. Hva kan ønsketre hjelpe med? Jo, først trenger jeg et ønske som kan hjelpe meg å fange Bartebusballen. Og så trenger jeg et ønske som kan avklistre alt det som klistrer seg fast i ham. Ønsketre har hørt deg, Sanne. Det er på tide å få dine tre ønsker. Jeg er klar. Ønsketre, ønsketre, gi meg et ønske. Ja, to eller tre. Gi meg et ønske. Ja, to eller tre. Ønsker, Sanne. Nå skal vi se hva mer vi kan lære om dem. Hei, Ønskepedia! Ditt første ønske er strekkbart. Det er et ønske som kan strekkes ut kjempelangt, men som fort kan få tilbake formen sin. Strekkbart er superelastisk. Den kan hjelpe meg å fange Bartepussballen. Jeg vil gjerne høre hvordan det går, men hvor er ditt andre ønske? Ah, limkim. Det er et klistreønske. Det kan få hva som helst å sitte fast i et limspor, uansett hva slags materiale det er lagd av. Det høres ekkelt ut, men du kan hjelpe meg å få vekk alle tingene fra Bartepus. Og ditt tredje ønske er sisu. Det ønsket er som et batteri som kan ta og gi energi. Jeg skjønner ikke hvordan et batteri skal hjelpe meg å stoppe Bartepus. Men jeg finner sikkert på noe. Takk, Zi! Jeg takker ønsketre for ønskene jeg får med! Vi drar og redder bestevennen min! Jeg må dra! Lykke til, Sanne! I orden, deres majestet. Har du nok mat og drikke? Å, ja. Helt utmerket. Men hva slags overraskelse har du til meg? Bare litt uunnværlig underholdning til din neste kongelige fest. Nå, for første gang i verden, får jeg presentere helt utrolig akrobatiske triks med Griseldas grismor. Med musikk av meg, Griselda. Ikke verst. Hvor er du, Bartepus? Du er for stor til å gjemme deg. Jeg fant deg! Jeg kommer, Bartepus! Fantastisk! Fantastisk! Og nå til den store finalen! En pyramide av grismor! Se opp for kattemål! Så frekt! Oh, han
Hallo, Bartopus. Hva med en liten matbit? Ja, takk. Jeg har blitt ganske sulten av all denne rullinga. Kakene mine! Yep, jeg får vel dra. Teen min! Hei, Brikke. Frigetassen min! Miau! Miau! Regnbuekongen Griselda, ikke kom nær Bartopusballen! Miau! Hjelp, Sanne! På tide med det første ønsket. Jeg kan se huset vårt herfra! Å nei! Nå er Bartopus på vei mot Regnbueslottet! Har vi stoppet? Vi har stoppet! Endelig ser alt lysere ut! Ta så stryk det siste. Du tok med Sanne og Bartepus i showet. Genialt! Ikke sant? Det var ikke akkurat sånn jeg tenkte du skulle stoppe rullingen hans. Men det virket! Takk, Strekkbert! Inn i sekken med deg! Vent! Stopp! Ikke kom nær Bartepusballen, eller sitter dere fast også! Du klarte ikke å la være, ikke sant? Nei, så klart. Ingen fare. Nå som vi har stoppet den, vet jeg hvordan vi skal avklistre alle tingene fra ballen. Limkim, din tur nå. Zipzap, hei, jeg velger deg! Våkn opp, Limkim! Ønsket bli oppfylt! Er du klar, Limkim? På tide å rulle ut og bli klissete! Kan dere hjelpe meg å dra Bartepusballen mot Limkim uten å røre den? Vil du ha æren, Regnbuekongen? Milde himmelblå, det gjør jeg gjerne! Ok da, en... To, tre, dra! Wow! Det funker! Limkim har avklistret alt sammen fra Bartepus. Yay! Lille frigetassen min, det gikk bra! Hvis du vil klenge på noen, så gjør det på meg, ok? Det funka! Jeg er fri! Joho! Ja, Bartepus! Limkim klarte det! Jeg er så glad for at dette endelig er over. Du kan slippe nå, B. Jeg prøver! Dette er ikke bra, Sanne! Ikke bra! Ikke fordi det er deg, jeg elsker jo deg. Men dette er ikke bra! Hæ? Nei! Du er fortsatt full av klingesvisj-energi! Du store! Det var bedre, ja. Ikke gang til! Og gå for vi også sitter fast! Ha det! Ikke du, Limkim! Wow, dette var nytt. Hva er det som har skjedd? Jeg vet ikke. Men vi sitter hvertfall ikke fast. På en måte, ja. Jeg lurer på hva som skjer utenfor. All denne klengesvisj-energien minte meg på noe. Sis svisjestav! Hva er det som skjer? Flyvende fotoner! Den ballen er jo gigantisk! Heidi! Sanne, hva er det som skjer? Jeg klarte ikke å bli kvitt ballens klengesvisj-energi! Det virker som alt hele kongeriket sitter fast til ballen, inkludert dere! Ønsketreet!
fluoriserende fuksia. Ballens klingeenergi har blitt så sterk at den kommer til å trekke ut all kraften fra ønsketreet. Det hadde blitt katastrofe for hele regnbueriket. Vi, jeg vet hva årsaken er. Det må være svisjestaven din. Umulig. Staven virker ikke. Den er helt utladet. Å, jo, apropos det. Husker du at du sa at jeg ikke skulle bruke svisjestaven? Jeg gjorde liksom det. Og den liksom fylte meg med klengesvisjenergi. Og helt siden da har alltid kongeriket på en måte klistret seg til meg. Å, det var godt å få sagt det. Det var det, altså. Nei, pass deg. Ellers sitter du fast og... Svisjestaven min, hva gjør vi nå da? Jeg har fortsatt et tredje ønske. Sisu! Men hva kan jeg bruke det til, da? Jeg må tenke meg om. Vi er straks tilbake. Det er klengsvisj-energi som holder hele bartebussballen sammen. Jeg fikk en idé! Sisu kan dra ut energien fra bartebussballen og gi den tilbake til svisjestaven. Og da vil bartebussballen ramle sammen, og vi slipper fri! Strålende idé, Sanne! Du er virkelig en magisk skapning. Det har jeg alltid ment. Ok, Sisu. Sett i gang! Fips opp, hei! Jeg velger deg! Våken opp, Sisu! Ønske bli oppfylt! Hei, Sisu! Er du klar til å bli fulladet? Bra! Jeg vil at du trekker til deg all klengesvisj-energien fra bartebussballen. Med klengesvisj-energien der den hører hjemme. Er du klar, Sisu? Nå! Jeg tror det funket! Vær så god. Beklager det med svisjestaven din. Haha, slutt på flyvrisen! Vi er fri! Ja, vi er fri! Jeg er riv ruskende glad! Bra jobba, dere! Tusen takk! Nå er alt tilbake sånn som det pleier å være. Takket være deg, Sanne. Ingen årsak, Regnbuekongen. Og svisjestaven min virker bedre enn noen gang. Aldri om jeg skal vifte rundt med den saken der igjen. Eller med noen av de andre sakene dine. Aldri, aldri igjen. Bartepus, jeg trodde du hadde fått nok av klenging i dag. Jo da, men det var før det. Nå er nå. Kattekos. Klengetest. B. Klengetest. Jep, alt bra. Men du blir ikke kvitt meg med det første, Sanne. Åh,